Velkommen til Garasjeduell. Her ser du hvem som takler presset, hvem som mister grepet, og hvem som overrasker med skills du ikke så komme. Alle, dette er Billeders Garasjeduell. Med oss i dag har vi Marius Lindvik, som tok OL-gull i stor bakke i Beijing, og i VM-gull i skiflyvning på hjemmebane, og Kristoffer Sundal, med pallplasseringen i verdenscup og medaljer for Norge i VM. I Garasjedel skal deltakerne bytte skiver og klosser så raskt og riktig som mulig. De kan spørre mekanikerne om hjelp, men hvert spørsmål straffes med 1 minutt, og fysisk hjelp koster hele 5 minutter. Skal vi gå med dem, eller? Det gjør vi. Ja, bli med. Hei. Daniel. Hei, Kristoffer. Velkommen til Bildeler.no. Hva tenkte dere om utfordringen vi har gitt dere? Spennende. Duellbilen er en Skoda Octavia 2015. Stabil, trygg og blir akkurat nok til at bremsjobben blir en ekte utfordring. Da har vi sett bilen. Kan jeg vise dere hva dere skal skifte? Klosser, og så skiva. Så alt sammen skal gjøres riktig og settes på riktig. Vi har også lagt fram verktøy dere skal bruke. Når dere er klare, så trykker dere på knappen. Og når jeg ser at alt er i orden, så trykker jeg på knappen. Nei, da får vi jo bare ta oss og starte da. Det? Bra jobba. Ja, gutter. Da er vi ferdig med garasjeduellen. Kristoffer, du brukte 37 minutter med 2 spørsmål. Marius, du brukte 10 minutter og 31 sekunder. Så vinneren i dag er Marius. Daniel har en liten premie til deg. Yes, gjør det ordentlig når vi først skal gjøre det. Her har du helt egen verktøysett. Det er akkurat det samme settet som du har brukt mye av delene fra nå. Fullt sett med alt jeg trenger, ja. Nei, 1000 takk. Jo, vær så god. Det var bra premie. Så bra du er fornøyd. Det liker vi. Jeg rekker hjem og vippe bremse igjen. Alright, takk for at dere kom. Det var veldig morsomt å høre på og se på. Med dette resultatet tar Marius Lindvik ledelsen. Holder Marius førsteplassen i neste episode? Det får vi se. Takk for at du så videoen. Hvis du likte den, trykk på tommel opp og del den med dine venner. Følg oss på sosiale medier. Vi er på Facebook og Instagram. Alle lenker er i beskrivelsen under. Ha en fin dag videre.